Vi har en animasjonsfestival i Bergen. På torsdag begynte årets Reanima animasjonsfestival, en festival for de alternative og mer kunstneriske filmene. Men hva er egentlig Reanima? Reanima er Bergen internasjonale animasjonsfilmfestival. Vi har holdt på i 5 år, drives av frivillige, og vi viser animasjonsfilmer som går litt utenfor mainstreamen, kan du si da. De neste dagene så har vi både dette kortfilmkonkurranseprogrammet vårt, som er delt inn i 5 kategorier, student, profesjonell, musikkvideo, menneskerettigheter og barnefilm. Det er på en måte det som gjentar seg hvert år, og som er hovedfokuset vårt. I år finner man festivalens filmvisninger på Cinemateket og på Bergen Bibliotek. Festivalen varer til søndag, og i år er det både foredrag, masterklasser og live-intervju i tillegg til film- og konkurransevisninger. Nå på lørdag skal jeg holde foredrag om profesjonell animasjonsproduksjon i Bergen. For det er nok sikkert en del som ikke vet at det lages både tv-serier og spillefilmer og kortfilmer her. Så jeg vil gjerne informere litt om det da, her i lokalmiljøet. Så jeg visste at det var et publikum for det hvis vi valgte japansk animasjon, rett og slett. Hva vil jeg anbefale folk å få med seg? Jeg synes kortfilmkonkurransen, de filmene som er der hvert år, har veldig høy kvalitet. Jeg anbefaler det, for da får du se litt hva som beveger seg innenfor animasjonsverden, utenfor det vanlige kinolærete. Utover det så er forelesningen til Ingvild Jansen, som er på lørdag, om bergensk profesjonell animasjon. Veldig bra. Og også Åshild Kanstad Jonsen intervjuet på søndag. Det tror jeg blir veldig spennende.